Heisan hoppsan, velkommen til en litt annerledes video. I dag skal vi spille et spill som heter Visera Cleanup Santa's Rampage eller noe sånt. Yes. Og Emma Truls, som dere ser bak den skjermen der. Marne. How you doing, man? I'm doing very fine, yeah. That's very, very good. Så hva går den det spillet her ut på? Denne videoen går ut på at du ikke vet hva videoen heter, hva videoen skal gjøre. Vi skal vite tittelen før. Ok, fantastisk. Men da så. Vi skal rydde opp etter nissemors demensen. Jøss, det høres veldig brutalt ut. Veldig brutalt. Vi er klare til å rydde opp etter julenissen. Eller, fordi det som har skjedd, nemlig, er at julenissen ble så lei av jobben sin at han bare drepte alle på Nordpolen. What? Det er forferdelig! Så vi må rydde opp etter den. Vi er polar ryddetjeneste. Okay. Den polarsirkelens ryddetjeneste. Og vi skal rett og slett rydde litt. Å, herregud. Halla! Ok. Hjelpe meg. Det ser helt forferdelig ut. Min nisselue på toppen da. Da driver du... Hvorfor jeg er jo det motsatte av å male nå. Hva i svart? Du har en skitten kost. Ja, jeg vet det, men jeg prøver å vaske! Slutt! Slutt med det der! Hvordan, jeg liker ikke... Hvordan jeg vasker kosten min? Du må finne en bøtte med vann. Bøtte med vann? Smekk! Med blod! Vi skal rett og slett rydde hele området her. Yes. Okay, yes. Plukk opp. Og for å vaske kosten, så må du da putte den i vannbøtta da. Ikke sant? Og når vannbøtta er full, da må vi kaste vannbøtta. Gjerne putte den i kompost. Faen! Hva er det du driver med nå? Ok, det funket. Jeg smekket til bøtta. Kompis, du driver og går rundt med blodige føtter. Oh. Du kan ikke, du kommer til å gjøre det verre enn det allerede var. Hvordan er det? Ok, Norge. Det er good. It's all... Nei, farken! Jeg mistet bøtta mi! Harry! Du trenger en... Oi! Kompis! Nei. Kompis, se på hva du gjorde med bøtta. Nei! Mamma chatte å bli dritforbanna. Ja, nettopp. Oi. Kompis? Nei. Se hva jeg fant. Shit! Ser ut som det blir jul i året! Faen, nei du! Lord! Nei, bøtta! Trøst! Må vi bli kvitt den søpla her da, for det er så mye... Her har jeg vasket opp alt slag, og så kommer du og bare... du han salte det, altså. Nå brenner det. Skal du brenne, eller? Nei, men ikke svarteste salte, da. Skal det nå renne over, og alt slag over all mark, vet du. Så må jo gå videre. Nå er jeg lei den plassen her. Nå er det rent nok. Dette er bra. Du ser så vidt at det er blitt begått masse mord her. Oi, hva skjedde nå? Jeg gikk inn en plass. What? Employment review. Jeg ble fired! Nei! Jeg ble fired! Jeg trykket på et eller annet! Og sug! Hva skjedde? -6%. Vi klarte å rote til mer enn det vi klarte å rydde. Hvordan klarte vi det egentlig? Vel, det korte svaret er at jeg var med på det. Hvordan kom vi tilbake? Oi, jeg gjorde ingenting. Ja, nå er det speedrun, så nå er det om å gjøre hjertet. Nå må vi kjøre på. Dette så akkurat feilet på, skal vi nå gjøre 400 ganger kjappere. Nå fikser jeg da et par bøtter, sånn setter de litt rundt omkring. Sånn at, og hvis du... Fuck! Hvis du noen gang... Hæ? Hva skjer da? Ingenting! Du samler flikk. Du, ta den bøtta her, og ta det rommet her. Ok. Så skal jeg gå og hente en... FAN! Streng ny bøtta. Bare vask alt, Truls! Take everything! Nettopp! Må sørge for at det ikke går i blodet, fordi det blir sånne blodspor overalt. Sånn, rent som en... Som, ja. Jeg tror kanskje det er nissen som gjorde det her. Ja, yeah. Han var litt sånn vanskelig å se for seg at han er der i det. Hvem gjør drepinga da, liksom? Jeg vet ikke. Treffer jeg riktig nå? Vaske. Jeg tror det er en jente nå.
Dette her er helt klart julens koseligste spill, altså. Vaske, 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 vaske. Nei, men ikke svarteste. Jeg drepte en. Å, de gongt salte. Renner bare mer blod ut av seg greiene her. Nei, men ikke svarteste. Da kan du slutte oss. Nei, jeg prøver. Nei, du gongt salteste! Jeg er ikke sint. Jeg held meg befattet. Å, Gud. Befattet er ikke et ord i ditt reportar, dessverre. Vi prøver igjen. Dette er din bøtte! Nei! Hvordan det er? Jeg kastet bøtta mi! Nei, come on da! Her stender jeg og sliter og slaver. Og du får bare rundt og tulle. Dette er dårlig, ass. Ta bøtta her. Der, ja. Og så tar jeg og bærer den. Så tar vi en skikkelig runde. Vaske, vaske, vaske. Rent og pent. Mens jeg holder den, klarer du å dyppe ned i? Ja, faktisk. Okay. Shit, det er sikkert det jeg skal gjøre, da. Samarbeid! Det er mye bedre. Det er sikkert derfor jeg driver å rive ned bøtta hver gang jeg prøver. Det er meningen at jeg skal holde den. Fuck, nå bommer jeg, da. Gå vekk for svartast! Jeg prøver å vaske der! Ok, nice. Rolig og fatta. Sånn blir det rent. Hvordan er det? Det har jo sånn med vært et eksplosjon her, da. Dette er ikke gøy. Dette er vanskelig. Er det? Jøs, bare brenn du vannet. Det der er jo logisk. Vel, jeg vet ikke om det er brenning av vannet vi skal gjøre, fordi vi har sånne gule bokser. Sånne gule bokser her som vi skal liksom putte ting opp i. Så jeg tar og setter opp et par... Åh! Hva er det med nå? Jeg ble slengt inn i et eller annet. Ja, jeg slo det med bøtta mi. Nei, du han svarteste! Du han salte! Er dette nå ute og alt? Dra deg nå til der! Rolig å fatte, Henrik. Rolig å fatte. Sånn det blir rent. Ok, så går vi opp i andre etasje og vasker deg. Det som irriterer meg er dette her forbannet blodsporet som kommer bak deg hvor den går. Oh. Oi. Nei, her dett noen av bøtta! Sorry. Jeg begynner forbannet! Han har blitt saksøkt fordi regndyra er hans dreit ned i en pipe. Oh shit! Det er ikke rart at han har gått... Ja, ikke sant? Har jeg fått den regningen der, så har jeg drept mer enn det her, for å si det sånn. Ja, men da er det mysteriet oppklart, da. Å, men herligheten blir noen moppen bare skjeten her til at jeg prøver å vaske han, da. Ben the Almighty would like to watch you broadcast. Jeg vet ikke hva jeg blir kvitt en gang, jeg. Det driter jeg i. Det har ikke tid til noe. Jeg har ikke tid... Altså, nå vet jeg at dere har tatt å kommentere sånn. Steik, er dette noe bøtta jeg? Nå vet jeg at dere har tatt å kommentere at... Nei, det stender at det er noen som driver oss og skriver noen greier. Ja. Sorry. Jeg kommer ikke til å gjøre en dritt med det. Det får bare være der. Jeg er opptatt. Jeg er nødt til å vaske opp her. Dette nå bøtten min og alt slag. Ok, så hvis vi tek alvene og kaste og brenne deg før vi prøver å vaske rundt deg. For det kjenner bare mer blod ut hvis poker bort deg med moppen. Det var litt av det jeg sa da, at vi skulle ta en ting om gangen her. Jeg slenger alle gavene inn og litt sånn stuff. Brenn en ting om gangen liksom. Ting tar tid! Herregud. Og så setter vi liksom, vi trenger ikke å brenne stoler og sånn, for det kan vi jo sånn bare... Det spillet her er flott, altså. Det er sånn det skal være. Sånn skal julespill være, synes jeg. Nå er jeg lei til å vaske. Herlighet, jeg vasket mer i løpet av 10 minutter her med filmer enn jeg gjort de siste 2 årene. Ok, så her ser det ut som en liten kirke til noen slags. Men altså, så hele spillet handler egentlig om at julenissen ble forbannet fordi han fikk en regning. Du, ta velg armer, plukk opp det hodet og trykk på venstre klikk. Ok. What? Å, herregud! Herlighet, hva er det å sløse jeg livet vår med? Hvem som satt og kom på at jeg skal lage et sånt spill, liksom? Jøssa meg. Nei, fuck det her. Jeg brenner gavene mens vi er ferdig. Er vi ferdig med å rydde nå? Ja, nå er det plett. Vi er ikke ferdig egentlig, men vet du hva, jeg skal ta klokke ut. Jeg skal si til maskinen at dette var det beste. Ikke ferdig du, Mads. Det er jo perfekt! Nei, nå er jeg ferdig. Nå er det perfekt. Ok, jeg trenger mer yes, og vi klokker ut. Great. Vi ble sparket. Hæ? For det der? Du så jo ikke at noen hadde vært der en gang. Sånn er det. Perfekt gjennomført. Perfekt gjennomført. Men det får oppsummere dagens fantastiske, litt juleaktige episode. Og Truls danser i bakgrunnen her. Perfekt. Yeah. Meh. Men tusen takk for at du så på dagens episode. Hvis du vil ha disse spill flere sånne her juleaktige spill, husk å kommentere det under. Skal vi prøve å få 200 likes på denne videoen her? Det hadde vært fantastiske saker, folkens! Tusen takk for at du så på! To likes. To likes, ja, to likes. Bare to likes. Blir det 3?
da blir juling. Henrik må vise da blir krig. Krigen sin. Ja, det blir krig. Ha en fantastisk dag videre, og god jul, folkens!